taleren en ortodoks jøde som arbeider I Efrat, hvor Bethlehem ligger, hvor han direktør for The Center for Jewish Christian Understanding and Cooperation. Han ledet an I etableringen av den årlige bønnedagen for Jerusalem, et initiativ som I dag engasjerer 300 000 menigheter over hele verden. It is an honor to welcome David Nekrutman to the stage. Good afternoon. God eftermiddag. Shalom. There we go. Get a little hallelujah in here. God is indeed great. Gud ikke han stor. You don't have to hold back on your amens and hallelujahs today. Du trenger ikke å holde tilbake amen og halleluja I dag. We're going to be spending the next few minutes about God in the Bible. Vi skal bruke de neste minuttene nå og se på Gud I Bibelen. I know there's a God. Jeg vet at det en Gud. Because I am a living testimony in a covenanted land that is fulfilling biblical prophecy today. Og jeg et levende vitnesbyrd om at Gud eksisterer og at han eksisterer I det bibelske land I dag. My ancestors only prayed for this moment. Mine forfedre ba om dette øyeblikk. But I am living the moment. Men jeg lever øyeblikket. If you were to ask me about 25 years ago if I would be in a room with Christians today in Norway, it would probably be an impossibility in my own human mind. Og hvis du hadde spurt meg for 20 år siden om jeg trodde at jeg ville være I et rom med kristne nordmenn I Norge, så ville jeg sagt at det var en umulighet. What's impossible by humans is only possible by God. Det som umulig for mennesker mulig for Gud. And therefore God has called me to go ahead and engage with you. Og derfor så har Gud kalt meg til å engasjere meg sammen med dere. I serve the vision of the chief rabbi of Efrat. Chief rabbi, Rabbi Shlomo Riskin, the chief rabbi of Efrat. You serving? I serve the vision. Jeg lever I visjonen fra en sjefsrabbi I Israel. A vision that says that both Jews and Christians who believe in the God of Abraham, Isaac and Jacob, som sier at både jøder og kristne som tror på Abraham, Isak og Jakobs Gud, who both believe we are covenanted, som tror at vi begge to lever I pakten, and believe in that ultimate moment at the end of days, og som tror det at det på slutten av tidsaldernes slutt, that all the nations will acknowledge him. Så vil alle nasjoner anerkjenne Gud. For 2,000 years we've been strangers to each other. I 2000 år så har vi vært fremmede overfor hverandre. The history has been negative with the church against the synagogue. Og historien har vært negativ når vi snakker om kirken mot synagogen. But a change has come now. Men endringen kommet nå. A change that is basically the miracle of our lifetime. Og det en endring som et mirakel I vår levetid. Next to the miracle, the restoration of the state of Israel. Og det kommer etter det miraklet om at staten Israel blitt opprettet. The second greatest miracle is us having this dialogue together. Og det neste miraklet, det nest største miraklet at vi har denne dialogen. Life, I just want to say, you are indeed Israel's watchman on the wall. Og Leif, du en vaktmann for Israel på muren. And I'm happy you paved the way for me to be part of this miracle in our lifetime. Og jeg veldig glad for at du banet veien for at jeg kunne være en del av dette miraklet I min levetid. And also like to thank the Kristen Valket. Am I correct how I said that? Kristen Valket. Okay, I want to thank those who are here.
And especially the security people that are protecting me here today. Thank you. Og også sikkerhetspersonalet som beskytter meg her i dag. Takk skal dere ha. I want to talk about the Bible and anti-Semitism. Jeg vil snakke om Bibelen og antisemittisme. I'm an Orthodox Jew and I believe in God, so I got to talk about faith. Jeg en ortodoks jøde, og jeg tror på Gud, så jeg skal snakke om tro. The book of the Bible is known as the book of the Jews. Bibelen kjent som jødenes bok. But if you open up the book, it doesn't start off with the Jewish nation. Men hvis du åpner boken, så starter den ikke opp med en jødisk nasjon. It starts off with creation of humanity. Den starter opp med skapelsen av menneskeheten. You know, there were certain stories that happened before God enters a covenant with Abraham. Det var en del historier som startet før Gud entret inn i pakten med Abraham. There was Adam and Eve, Cain and Abel, and the Tower of Babel. Det var Adam og Eva og Babels tårn. Jewish history begins with Genesis 12. Og jødisk historie begynner med skapelsesberetningen i første Mosebok. When God says to Abraham, "Go for you." Og når Gud sier til Abraham at du skal gå og reise herifra. Out of your country, your birthplace, and your father's house. Reis herifra ditt land og ditt fars hus. To a land that I will show you. Til et land som jeg vil vise deg. God now focuses away from humanity to one specific couple. Og Gud han tar fokus vekk fra menneskeheten til et spesifikt par. Abraham, Sarah, and their descendants. Abraham, Sara og deres etterkommere. It is indeed a strange phenomenon. Det et rart fenomen. There's also another strange phenomenon. Det også et annet rart fenomen. Is that there are two journeys that happen in the book of Genesis and Exodus. Og i første og andre Mosebok så det to reiser som skjer. The first journey is Abraham and Sarah leaving Mesopotamia. Og det første Abraham og Sara som reiser fra Mesopotamia. And the second is Moses taking the Israelites out from Egypt. Og den andre når Moses tar israelittene ut av Egypt. Normally we go from poor countries to rich countries. Normalt så går vi fra fattige land til rike land. The Mesopotamia of Abraham's days was indeed the rich civilization. Og Mesopotamia på Abrahams tid var i sannhet en rik nasjon. It was where writing was formed. Det var der hvor man oppfant skriftspråket. The wheel was created. The wheel. Hjulet ble skapt. And where humanity mapped out the stars. Og hvor menneskeheten tegnet stjernekart. Yet Abraham heeds the call of God and leaves it all behind. Men Abraham han tar til seg Guds kall og han bare forlater alt dette. Fast forward to Egypt in the book of Exodus. Så hvis vi da går over til Egypt i andre Mosebok. Now it is the supreme civilization. Og det som nå toppen av isfjellet, som det beste hva gjelder sivilisasjon. But Moses takes out the people from there. Men Moses tar folket ut derifra. So Judaism begins as a protest movement. Så judaismen begynner som en protestbevegelse. Against imperialism. Mot imperialismen. Let me define what imperialism is. La meg definere hva imperialisme It's the attempt to impose a single truth on a plural world. Det hensikten å tvinge en enkelt sannhet på resten av verden. If you read the Bible's account in creation, the miracle of monotheism is that unity in heaven creates diversity on earth. Det som, hvis du leser Bibelens skapelsesberetning, så vil man se at monoteismen i himmelen skaper diversifikasjon, eller skaper mangfold på jorden. God does not create one form of life, but 3 million forms of life. Han skaper ikke ett form av liv, men 3 millioner former for liv. Not one language and culture, but 70 languages of culture. Ikke bare én kultur og språk, men 70 kulturer og språk. Genesis 11 comes in the midst of what's happening here with the 70 languages.
Og første Mosebok 11 kommer inn her og beskriver hvordan språkene ble til. And it says there, in the whole land was one language and of one speech. Og den sier at i landet så var det ett språk. This is like the John Lennon song. Det så akkurat som sangen til John Lennon. Imagine. Imagine. But it's not about ultimate harmony in that verse. Men det handler ikke bare om den absolutte harmoni i det verset. If you know anything about Nimrod in the Bible, Hvis dere vet noe om Nimrod i Bibelen, in English he's called Sargon the First. Sargon the First, he's called in English. I don't know in Norwegian. But he's the king of Arcadia. Nimrod ble kalt Sargon på engelsk. And what we know about him by history is that he imposed his language on the entire people. Og det vi vet om ham, det at han tvang sitt språk på de landene han underkastet seg. What's called cultural imperialism. Det kalles kulturimperialisme. And we know that they have taken advantage of the masses. Og det det at de har tatt fordelen av massene. That the kings of these and the rulers of these nations believed that they were demigods. Og at kongene og de som hersket og herskerne der trodde at de var en slags gud. Just look at the pyramid. Se på pyramiden. Who's on top? Hvem det som på toppen? And who's on the bottom? Og hvem på bånd? And the bottom is supposed to serve the top. Og bunnen skulle betjene toppen. The many serving the one. Det de mange som tjener den ene. But the statement at the beginning of creation is a revolutionary one at the time. Men det som står i begynnelsen i skapelsesberetningen revolusjonerende. That each one of us is made in the image of God. Og det at hver enkelt av oss skapt i Guds bilde. Not that just one person is. Ikke bare at en person What we take for granted in the Bible is indeed a revolution. Hva vi tar for gitt i Bibelen en revolusjon. Because that wasn't the thinking of the day. For det var ikke det de tenkte. Det var ikke den tidens tenkning. And when humanity decides to impose their single truth on the masses, og når mennesket begynner å tvinge alle de andre til å tenke bare på en måte, God picks a servant to make it change all the way. Så plukker Gud en tjener for å lage forandringer på det. What made Abraham different than anybody else? Hva som gjorde Abraham forskjellig fra alle andre? Because it says in Genesis 18, for det står i første Mosebok 18, that he will direct his children and his household to keep the way of the Lord. At han vil lede sin husholdning til å holde Herrens vei, til å gå Herrens vei. And do what is right and just. Og gjøre det som rett og rettferdig. Throughout the generations, it is the Jewish nation that has consistently refused to conform to the dominant culture or convert to the dominant faith. Og opp gjennom historien så det kun de jødiske folk som har nektet å gi etter for konformitetspresset på kulturen eller konvertere til den dominerende troen der hvor de var. Jews were supposed to be a small nation to give hope to all small nations. Jødene var tenkt å være en liten nasjon for at de skulle gi håp til alle små nasjoner. That to tell the world you do not need to be a massive nation. Og det å fortelle verden at du trenger ikke å være en massiv, stor nasjon. To leave your imprint on the world. For at du skal gjøre en forskjell i verden. We have been a minority to give hope to all minorities. Vi har vært en minoritet for at vi skulle gi håp til alle minoriteter. Now we can finally understand anti-Semitism. Og nå kan vi endelig forstå antisemittisme. If we listen to the first biblical character of anti-Semitism. Og hvis vi hører på den første bibelske karakteren som beskriver antisemittisme. We just celebrated Purim in Israel. I Israel så har vi nettopp feiret Purim. I should not say Israel. The entire Jewish nation was celebrating Purim. Jeg skulle ikke bare si Israel, men alt det jødiske folk har feiret Purim. Now pay attention to the third chapter, verse 8 in the book of Esther. Og hvis vi leser i Esters bok i 3. kapittel, there's a certain people scattered abroad.
Det et folk som spredt i utlandet. and dispersed among the peoples in all the provinces in your kingdom. Og de bor i alle dine provinser i dette landet. Their laws are different from yours. Deres lover forskjellige fra våre lover. Haman was the ultimate anti-Semite Haman var den ultimate antisemitt. because he disliked the unliked. For he disliked the Unlike. Han mislikte det ulike. It is fear and hatred of difference. Og det frykt og hat av forskjellighet. But it is difference that what makes us human. Men det forskjellighet og mangfold som gjør oss menneskelige. Even twins are uniquely different. Selv tvillinger unike hver for seg. A society that has no room for Jews has no room for humanity. Og et samfunn som ikke har rom for jødene, har ikke rom for humanitet. Last century, Hitler did not just kill Jews. I det forrige århundre så drepte Hitler ikke bare jøder. Stalin did not just kill Jews. Stalin drepte ikke bare jøder. Because anti-Semitism is not a Jewish issue. For antisemittisme ikke et problem bare for jøder. It's a global one. Det et globalt problem. Because it attacks difference. Fordi den angriper forskjellighet. Anti-Semitism is like a virus. Antisemittisme som et virus. It mutates over time. Det muterer over tid. The anti-Semitism in the Middle Ages was anti-Judaism. Og antisemittismen i middelalderen var antijudaisme. In the 19th century, it was a racial one. På det 19. århundre så var det et rasistisk. The new anti-Semitism of today does not attack religion or race. Og den nye antisemittismen angriper ikke religion eller rase. Attacks our fundamental right of the sovereignty of the state of Israel. Den angriper den fundamentale rettigheten til staten Israel. The new anti-Semitism is anti-Zionism. Og den nye antisemittismen antisionisme. Whereas the old anti-Semitism was in Europe, the new anti-Semitism is in the Middle East. Den gamle antisemittismen var i Europa, den nye antisemittismen i Midtøsten. And the core of this new anti-Semitism is delegitimization of the sovereignty of Israel. Og ved kjernen av denne antisemittismen så det å delegitimere staten Israel. It is easy to hate people. Det lett å hate mennesker. But it's very hard to do it publicly. Men det veldig vanskelig å gjøre det i offentlighet. It's hard to tell people in the public you got to hate people. Sorry. It's hard to tell the public to hate people. Det vanskelig i offentligheten å be noen om å hate. Therefore, historically, anti-Semitism has always found its home with the higher authority of its time. Og derfor så har antisemittismen gjennom historien bare funnet et hjem i de høyere autoriteter i sin tid. The highest authority was religion. Og i middelalderen så var den høyeste autoritet i samfunnet religion. Therefore, it was anti-Judaism. Derfor var det anti-judaismen. In the 19th century in Europe, the Enlightenment movement, science replaced religion as the highest authority. Og i 1900 så var det vitenskap som kom i stedet for religion. And justified anti-Semitism through two disciplines. Og den rettferdiggjorde antisemittismen gjennom to disipliner. The scientific study of race. Den vitenskapelige undersøkelsen av rase. And social Darwinism. Og sosialdarwinisme. Since 1948, siden 1948, with the world grappling with the aftermath of the Holocaust, mens verden fremdeles strevde med ettervirkningen av holocaust, the source of authority is human rights. Så var kilden til autoritet var menneskerettigheter. Today's anti-Semitism takes form that Israel is the worst offender of human rights. Og i dag så sier man at Israel den verste, den staten som mest bryter menneskerettighetene. In essence, the state of Israel is the Jew
of nations. Og i essensen at staten Israel jøden av nasjoner. There are 125 countries that are Christian. Det 125 land som kristne. 56 that are Muslim. 56 det muslimer. And one little Jewish state. Og en liten jødisk stat. Yet, we're the problems of the world. Men vi problemet i verden. But people buy crazy. Men folk kjøper galskap. You claim you are the followers of Abraham. You claim you are the followers of Dere Abraham. påstår at dere følger Abraham. But you have ignored what God promised to Abraham. Men dere har ignorert hva Gud har lovet. God promised me this land. Gud lovte meg dette landet. And I will not be ashamed to defend it. Og jeg vil ikke skamme meg over å forsvare det. Amen. Go for it. You can't go ahead and say you believe in a God of Abraham and leave out the rest of the sentence. Du kan ikke si at du tror på Abrahams Gud, og så glemme resten av setningen. In 1940 and 1967, the enemies of Israel tried to put her in a military crisis. I 1948 og 1967 så prøvde Israels fiender å skape en militær krise. And failed. Men de mislyktes. In 1973 with the Arab boycott. I 1973 med den arabiske boykott. Israel's enemies tried to put her in an economic crisis. Så prøvde de Israels fiender å skape en økonomisk krise. And failed. Og mislyktes. In 1975, the United Nations passing Zionism is racism. I 1975 så sa FN at sionisme rasisme. Israel's enemies tried to put her in a political crisis. Så prøvde Israels fiender å sette Israel i en politisk krise. Now Israel faces a moral crisis. Nå står Israel opp mot en moralsk krise. But we as Jews cannot fight this anti-Semitism alone. Men vi jøder kan ikke kjempe mot antisemittismen alene. The victims cannot be the ones making the cure. Og offrene ikke de som skal finne opp det botemiddelet. That is why all attempts of trying to make us look good from our own